Bruker dere SharePoint til lagring og deling av dokumenter i din bedrift? Har dere dokumenter som skal signeres internt eller eksternt, og lurer på om det finnes en god måte å gjøre dette digitalt, uten å sjekke ut, laste ned, sende, følge opp, motta og laste opp ny versjon i SharePoint igjen? Med Contesto SharePoint Integration for Signicat Sign kan du få en mer effektiv signeringsprosess. Dokumentet eller dokumentene som skal signeres, sendes enkelt ut til signering med et høyreklikk direkte fra SharePoint. Mottaker varsles, signerer elektronisk, og dokumentet oppdateres automatisk med ny signert versjon i SharePoint. Enkelt, trygt og effektivt. Løsningen er et samarbeid mellom Signicat og Contesto. Les mer på contesto.no/sign.